det å vente og la naturen gå sin gang i sylinder. Syre på toppen. Forsøke å utligne hverandre. Og det skjer jo ved at vannmolekyler og en del andre molekyler beveger seg oppover og nedover. Og da kan ikke noe annet skje midt i røret enn at vi får frem pH-en. Eller ikke pH, men fargen som rødkålsatte har ved forskjellige pH-verdier. Fra det helt basiske i bunnen og opp til det helt sure på toppen. Men her må du da få stå helt i ro. Tidspunkt i prosessen der, og så kan man se